Hva skjer? Det mye som skal flys ut? Mange distrikter? Ja, det til alle distrikt i Vest-Finnmark, reinbeiteområdet, noen distrikter i Øst-Finnmark, og det ca. 220 tonn fôr og høy som skal ut. Når er dere ferdig med det her? Vi håper å være ferdig før skjærtorsdag. Skal det flys noe etter påske? Det får vi se på hvor langt vi kommer før påske. Har det vært vurdert sneskuter? Dere har brukt sneskuter? Vi har jo hatt innleid Røde Korps hjelpekorps til å frakte ut med skuter. Hvorfor valgte dere da å ta helikopter nå? Vi har jo ønsket helikopter i lang tid, men det har byråkratiet har tatt sin tid. Så når vi endelig fikk helikopter, så går det mye fortere med det. Har dere fått noen tilbakemeldinger fra reindriftsutøverne? Ikke i dag, men vi vet jo at alle sammen sliter med dårlige beiter og har slitt med det siden egentlig juletider. Så at de nå får ut fôr, det tror jeg er kjærkomment.